God morgen alle sammen. Velkommen til dette møtet her på Nationaltheatret. Og velkommen til deg, Johannes Holmendal. Du er regissør av stykket som vi har tatt utgangspunkt i dag, Kritringen av Bertolt Brecht. Hvorfor valgte du Kritringen? Hva som er så spesielt med det? Jo, jeg kom over noe som Vigdis Hjorth hadde skrevet. Eller uttalt seg om, så ble jeg veldig nysgjerrig på dette stykket. Jeg har vært mye i Tyskland, bodd der og sett mye Brecht, men jeg kjente ikke Kritringen så godt. Jeg tror jeg lette etter et stykke som kunne si noe om den tiden vi lever i i dag. Da er det naturlig å se til Brecht. Så det, inngangen var vel temaene og en sånn nysgjerrighet på Bertolt Brecht da. For det handler jo om krig og fred og store også eksistensielle ting mellom mennesker. Så synes du at dette krig, fred eller krigsaspektet ved det, er det det du tenker mest på som relevant i dag? Eller er det med de mellommenneskelige tingene som skjer i stykket? Ja, så det er jo, vi har jo vært, eller hatt og har fortsatt en flyktningekrise som har opptatt meg veldig. Dette stykket viser jo til en kvinne på flukt. Så det var vel det som jeg opplevde som relevant sånn, i utgangspunktet. Nå er det jo blitt, og kanskje har vært lenge, og i dag, et veldig kaos. Og jeg føler også at Brecht gjennom dette stykket tar opp dette. Det er et stykke som handler om også dette med grupperinger og mistillit og kaos da. Politisk kaos. Og det er jo i Georgia dette stykket. Og i dag så er jo også den samme, den heter jo den kaukasiske kritringen hele stykket, og den Kaukasus er et urolig område også i dag, så det har kanskje ikke blitt noe bedre da, tror du, i området der enn det var da Brecht tok utgangspunkt i det fiktive stykket som han for så vidt har laget, men i et område med store konflikter. Ja, jeg har fått det med meg at det har blusset opp der, og ja, nei, i det hele tatt. Det er en veldig urolig verden. Så. Hvordan, dere spiller jo stykket på Amfiscenen, og der er det riktignok, så er det publikum der. Vi sitter her i salen i dag uten publikum, men det er jo også en situasjon for publikummere å komme inn i en sal med kanskje munnbind og med god avstand mellom, og man har kanskje ikke den helt samme avslappete følelsen når man setter seg inn i et teater, inn i en teatersal i dag. Hvordan opplever du publikumssituasjonen for dette stykket som da går på Amfiscenen? Altså jeg opplever det veldig delt. Jeg synes på mange måter det er jo veldig fint å få gå på teater nå, etter denne lange og litt kjedelige våren. Vi skulle jo ha premiere og måtte avlyse like før premiere. Så det å være tilbake og kunne gjennomføre og møte et publikum er jo fantastisk. Hvordan er det for skuespillerne da? Nei, jeg tror de føler på det samme. Vi har måttet snakke litt om det. Det er jo også på mange måter, jeg vil ikke si tungt, men man er jo vant til en litt annen type, litt annen type trøkk da, når man spiller for full sal. Og, det er klart, det påvirker jo forestillingen. Det blir en litt annen type forestilling enn det man kanskje tenkte i mars da. Men vi er veldig fornøyde med å få spille den, og jeg opplever også at det å gå på teater i dag føles veldig trygt, at det er veldig stille, rolig, organisert. De tar ivaret av publikummet veldig godt, så jeg kan anbefale folk å gå på teater. Vi får anbefale alle seerne her å gå og se Kritringen, om ikke de har gjort det. Og så får jeg bare si tusen takk til deg, og lykke til videre.
så skal jeg da ønske resten av panelet velkommen til dette frokostmøtet. Det altså et møte som et samarbeid mellom Civita og Nationaltheatret. Jeg heter Mathilde Fasting og skal lede dere gjennom dette møtet som da handler om krig og etikk med utgangspunkt i dette stykket Den kaukasiske krittringen av Bertolt Brecht. Vi har mange spørsmål vi skal komme inn på. Hva rett og hva urett i en situasjon hvor man kanskje har kampens hete rundt seg, hvor mennesker flykter og hvor det våpen bak et hvert gatehjørne? Så krig og terror og mennesker i nød på flukt jo det som opptar Bertolt Brechts forfatterskap. Og stykket som vi hørte her lagt til Georgia, og den historiske rammen altså lagt til Stalins Sovjetunionen. Så jeg har et panel med meg i dag som jeg introduserer kort. Vi har Bård Larsen som sitter her borte. Han historiker i Civita. Så har vi Åste Dokka her, som teolog og forfatter. Og så har vi Einar Øvrenge som filosof. Han sitter der. Så vi skal altså diskutere hvordan dette stykkets etiske problemstillinger og hvordan Brecht til syvende og sist ønsker å plassere publikummere som dommere. Hva rett og slett rett? Rettferdighet? Skyld, uskyld, riktig straff og soning. Så det store, store spørsmål. Så jeg hadde tenkt at dere skulle få hver deres korte innledning og si litt om hvordan dere opplever Brechts stykke. Vi hørte regissøren her, hva han hadde tatt utgangspunkt i. Men dere har alle sett stykket, og hva tankene deres om stykket og om Brecht? Så det mitt første spørsmål til dere, og jeg starter med deg, Åste. Jeg tenker at den verden som Brecht lager for oss, det jo en veldig sånn svart-hvit verden, hvor det helt entydig hvem som gode og snille, det de fattige og avmektige, og de som slemme og onde, det de rike og mektige. Og inni dette, den urettferdige fordelingen, så har vi Grosje som bare god, som gjør det gode. Hun offrer nesten absolutt alt hun har, både av liv og kjærlighet og familierelasjoner, for fiendens barn, for å redde fiendens barn. Og for meg så det helt opplagt at Brecht ønsker at vi skal sympatisere med Grosje framfor da dette barnets fødemor, Natella. Og sånn sett så jo Grosje en av mange flate, gode kvinnelige karakterer i litteraturen. Hun gjør jo det kunststykket å både være jomfru og mor, sånn som jomfru Maria gjorde. Og det jo et vanskelig kall å leve opp til for resten av oss, så det jo litt problematisk kanskje. Men jeg tenker at en parallellfigur til henne jo Astak, som mye mer kompleks, og som bærer skille mellom det gode og onde inni seg, og hvor du på en måte ser det spille ut på en helt annen måte. Du får forklare hvem det bare. Ja, Astak da dommeren, som har en veldig sentral posisjon i stykket, og en person som på en måte en parallell til Grosje, fordi han også har reddet en flyktning, men i det han skjønte at det var storfyrsten han reddet, så viser han ut igjen. Og Astak ender som dommer, selv om han måtte ha vært en slask, men i krig og så videre så skjer det mange ting. Og han, det han som da til slutt skal dømme mellom Grosje og Natella, altså tjenestepika som tok vare på et barn som ikke var hennes, og Natella som barnets fødemor, hvem som har den rette morsretten da, til barnet. Vi skal komme litt tilbake igjen til akkurat det poenget om en liten stund. Bård, hvilke tanker har du om Brecht og dette stykket? Jeg har et inntrykk av et veldig ideologisk, politisk, historisk stykke som føyer seg inn i Brechts forfatterskap så langt jeg kjenner det. Jeg synes ofte at når Brecht blir satt opp på teatret, så blir det servert som en sånn allmenngyldig fortelling, uten å ta i betraktning hvor politisert det og hvor ideologisk det du var jo inne på de fattige, avmektige mot de rike og så videre. Jeg ser på dette som en slags sånn preludium til hva som skal skje med Europa etter 2. verdenskrig, valget mellom fascisme, som på en måte i Brechts bilde en slags ekstrem form for kapitalisme, og da en ny verden som skal brette seg ut. Og det dette vi får se liksom konturene av i det stykket, at det de fattige som alltid har rett, de rike har alltid feil, og man skal legge til rett for en ny verden. Jeg har vært i flere sånne diskusjoner med
Dette er bakteppet er jo da hva som skjedde med Europa etter 2. verdenskrig, for eksempel Østeuropa og så videre. Men jeg har hatt flere sånne diskusjoner om Brecht, og jeg synes ofte det at nettopp dette at den ikke liksom klarer å kontekstualisere Brecht historisk, så blir det ofte veldig en sånn naiv fremstilling av Brecht. For noen år siden så var jeg i en debatt med en eller skrev noen innlegg etter en teaterdirektør satte opp et stykke av Brecht og skrev en lang artikkel om Brecht som var så i stand til å se det totalitæres vesen uten å nevne Brechts egne politiske preferanser. Da. Han var jo stalinist. Mitt poeng var da at for å forstå Brecht, så må man forstå hele hans forfatterskap. Det er en unnlatelsessynd, eller det politiske mennesket Brecht, det er en unnlatelsessynd å ikke ta i betraktning hvor politisk egentlig Brecht er. Mm. Sånn sett så synes jeg jo at dette stykket egentlig ikke kan fortelle oss veldig mye om for eksempel flyktningkrise eller etniske konflikter som da det er flust av i den delen av verden som dette stykket er hentet fra. Det handler om klassekamp. Ja. Einar, hva dine tanker om dette? Ja, for det første, som rent sånn strengt tatt, så vil jeg utfordre tanken om at dette stykket har noe med etikk å gjøre. Vi prøver å skille mellom etikk og moral. Dette stykket her er en moraliserende oppsetning. I sterk grad. Ikke etikk, du stille som har pekt på mange, ikke strengt tatt foran dilemmaer, altså der hvor gode hensyn står mot hverandre, hvor det å velge det en, altså et valg kan ha gode og negative konsekvenser og så videre, det er ganske endimensjonalt sånn sett. Sånn sett så vil jeg si at det er nettopp ikke, og det er kanskje det som plager meg ved det, det er nettopp ikke et stykke som har med etikk å gjøre. Men det har noe med noe normativt å gjøre, men Brecht, han spiller ikke ut til å si at hva mener du er rett her? Han holder ikke åpent, han stiller ikke spørsmål. Han framer oss ganske hardt på å si at vi slipper ikke unna annet enn å komme til et bestemt svar, og det har vært nevnt her. Så sånn sett så ligger det allerede veldig sterke føringer. Og så kan du jo si at bakteppet hans er jo hans, det er jo ikke en tvil om, og så har det pekt på at rent sånn ideologisk utgangspunkt hans er jo det som liksom fargelegger hele teppet her, og så vidt jeg forstått, så starter egentlig dette stykket med at man krangler om hvem som skal eie et jordstykke, ikke sant? Og tanken er det, og som egentlig da, den tanken da videreføres, hvem eier barnet, eller hvem skal eie Europa, eller hvem skal eie jordstykket, er det den som dyrker det, eller den som eier det? Og det er jo akkurat på det området der, og som kanskje Hanne Arendt, som jobber med, peker på at det ligger gode intensjoner i det marxistiske grunnlaget her, bortsett fra at de får antropologien feil, de bommer på antropologien. For spørsmålet er hvem er det som skal eie jordstykket, er det den som eier, den som dyrker det? Ja, men la oss si at det er den som dyrker da. Men da har jo den som dyrker lyst til å eie det. Altså det er noe av problemstillingen, og den som dyrker det best, har lyst til å eie mest av det. Og da er vi i gang igjen, og for å forhindre det igjen, så må vi altså gå så beinhardt til verks med undertrykkelse. Og det er klart at Brecht fikk jo tross alt Josef Stalins fredspris, om jeg ikke husker helt feil. Så der har du noe av problemstillingen, og det gjør at på en måte, det er på en måte ikke spørsmålene og utfordringene, ikke sant, som ligger i det stykket her. Det er svarene, hvor du nesten ikke kan unnlate å komme frem til noe bestemt. Og det er jo som problemet med den ideologiske kunsten generelt, da, som Hanne Arendt vil ha pekt på, at det er ikke noen farlige ideologier, med mindre du begynner å tro på dem. Men da er du ille ute. Altså, men samtidig da, så høres det ut som om stykket for dere har, kan jeg bruke ordet, irritert dere, eller i hvert fall fått dere til å tenke litt, og det må jo være noe av meningen, selv om selvfølgelig dette her er skrevet, vi kan jo ta det, det er onsdag 4. november, og Brecht bodde faktisk i USA som flyktning selv da han skrev dette stykket, og USA og Sovjetunionen er to veldig forskjellige utgangspunkt, så Brecht selv som kommunist valgte altså å dra til USA. Har dere noen meninger om det, om hvordan det har utviklet seg? Sovjetunionen som land eller som en union eksisterer jo ikke lenger. Landene hvor dette her foregikk er fremdeles veldig urolig. Dette er i Kaukasus, og der er det konflikter som vi har vært inne på.
senest nå i denne enklaven Nagorno-Karabakh, som ligger i Aserbajdsjan, vel, og hvor det rett i nærheten av de samme problemstillingene. Så spørsmålet mitt selv tross dette og den konteksten som Brecht i, så mener jo regissøren her at han likevel tar tak i noen allmenngyldige ting. Men dere virker ikke som dere helt enig i alt det, og at konteksten må være viktig likevel. Åste? Ja, det kommer an på hvilken kontekst man tenker på. Da. Nå tror jeg ikke dette stykket skrevet liksom inn i en bestemt historisk konflikt. Eller det er ikke meningen å være liksom et referat fra en faktisk konflikt i Georgia. Der er det for mange ting som liksom ikke går helt opp. Så hvorvidt liksom den konteksten skal være avgjørende, eller for så vidt Brecht selv skal være avgjørende, eller teksten skal være avgjørende for hvordan vi fortolker det, og hvordan vi trekker det inn i vår kontekst i dag. Det er jo et åpent spørsmål, men jeg tenker jo at altså, alt som kan komme til oss gjennom kulturuttrykkene, som sier et eller annet om noe vi er opptatt av nå, er interessant, fordi det blir en vegg vi kan spille ball med. Så uavhengig liksom, av hvor Brecht selv sto, så er det interessant å se et stykke som tar opp flyktninger og dilemma knyttet til det. Og jeg tror absolutt at denne rene røsten da, fra en helt klar ideologisk forfatter, den er selvfølgelig irriterende, og samtidig så er det noe veldig utfordrende. Fordi noe av det sterkeste til stykket er jo når spedbarnet, som jo ikke kan snakke, sier, ikke sant, er forlatt, ligger på gårdsplassen, alle rømmer, alle flykter, sier til Grosje, du, hjelp meg, ikke sant? Som ikke kan snakke, henvender seg direkte og sier du hjelp meg. Og det tenker jeg, uansett hva man mener, uansett om man står ideologisk, så er det det kallet, det ropet som vi forholder oss til i dagens flyktningesituasjon. Hvordan skal vi forholde oss til at noen trenger vår hjelp? Mm. Bård? Jeg synes det er... ja, det handler er flyktninger i det stykket. Det er på en måte det som er referansene her. Da. Det er jo veldig mye som har flyktninger i seg, men jeg synes ikke, jeg klarer ikke å se den konkrete relevansen. Ja vel, det er flyktninger, det bruker jo Brecht som et fortellegrep i et politisk stykke. Jeg skulle gjerne sett noen konkret komme med en forklaring på hva dette stykket kan fortelle oss om flyktningkriser. Og så tar jeg betraktning av veldig mange flyktningkriser i dag, hva de er resultat av. Det var jo ofte forhold som Brecht var blind for. Altså han tilhørte jo en ikonoklastisk tradisjon, altså en religionskritisk, religionsfientlig tradisjon, mens når vi ser de konfliktene som ofte er flyktningkriser, er resultatet av dype, historiske, kulturelle konflikter som han da skulle liksom kvitte seg med et sverdslag, bokstavelig talt, gjennom kommunismen. Og hvis du ser på hvordan da han den gangen, det som var hans forbilde, var Sovjetunionen, når de da skulle kvitte seg med all denne her overbyggingen, all denne her falske bevisstheten i folket, for eksempel da å bygge ned kirken, rive kirkebygg, det som da kalles for ikonoklasme. Når Sovjetunionen brøt sammen, så var det tilbake til scratch, altså det var tilbake til 1917. Det var som ingenting hadde skjedd. Den russiske ortodokse kirken står nesten like sterkt i dag som den gjorde den gang. Så 75 år med Brechts ikonoklasme og tro på liksom det fornuftsbaserte mennesket førte til at ingenting skjedde. Så, sånn sett så forestiller jeg meg at Brecht ikke har så veldig mye å fortelle oss om de grunnleggende tingene, de dypere tingene som driver mennesker inn i konflikt. Hva mener du om dette, Einar? Ja, problemet selvfølgelig med såpass en sterk sånn ideologisk overheng, du får jo dette problemet med kart og terreng hele tiden, altså, og få de til å stemme overens, så jo sterkere ideologiske komponentene er, jo mer holder man med kartet. Og det er jo litt av problemstillingen her også. Vanligvis, det er ikke sikkert du kan trekke noe essensielt ut av flyktningekrisen som Platon, sånn som vesen, altså flyktningekrisens eget innerste vesen. Det er ikke sikkert det finnes.
de er forskjellige. Det kommer veldig an på hvor du er. Og det vanligvis ikke, snakker ikke bare om de rene på den ene siden, og de, og de som samtidig er rene, men som samtidig er så offer at de egentlig ikke er ansvarlige for sine egne handlinger. For hovedpersonen her, en kvinne hovedpersonen her, gjorde jo ikke bare bra ting. Hun giftet seg i en gitt situasjon på et rent fall. Altså, ikke sant? Så, men samtidig var hun egentlig ikke på en eller annen underlig måte ikke ansvarlig for den situasjonen, for at hun gjorde det. Så hun tar... Så på en side så har du personer som er veldig rene, og de er rene på en måte fordi de ikke driver og tar valg. For hvis du tar valg, så blir du skitten. Det å ta valg betyr at du gjør noe riktig, noe gærent, det er et veldig usikkert prosjekt å ta valg. Så du lager en sånn egen side som, det er de rene, og de er rene fordi de ikke tar valg, og grunnen til at de ikke tar valg er at det er rene offre, så det er rent produkt av alle valgene som blir tatt rundt dem, og derfor er de rene. Beklager, kan egentlig ikke beskyldes for noen ting. Og på den andre siden så har du det stikk motsatte. Og det er det som er problemet. Jeg tror ikke det blir en korrekt beskrivelse av en flyktningekrise. Altså som, ikke sant? Jeg tror det er mange forskjellige drivere der, og det er ikke kampen mellom det rene og urene. Og problemet er at hvis man begynner å forstå flyktningekrisen rundt omkring på den måten der, så tror jeg man kanskje får det veldig feil og gjør veldig gærne ting i forhold til det. Så det er kanskje litt av problemet. Så jeg er usikker på hvordan han adresserer det. Problemet er jo selvfølgelig at han henter inspirasjon fra Gamle Testamentet når han har kriseringen, for det er jo det er derfor det er en form for sånn sekularisert tidlig kristendom som man bruker som et Kong Salomo den vise, ikke sant? Og, altså, det er sånn, sånn grep derfra som man holder på å si sekulariserer. Tidlig. Men i hvert fall det grepet der, altså hvordan han da tar det inn, men med motsatt resultat da selvfølgelig. Ja, men skal vi ta akkurat denne krittringen, ikke sant? Fordi scenebildet for dere som har sett det er jo en stor sirkel, og helt avslutningsvis så får vi da denne fiktive ringen, ikke sant? Så kanskje du, Åste, som har vært opptatt av hvem som er mor og hva som faktisk skjer. Nå må jeg kanskje si at vi får seerne røper litt grann hva som skjer på slutten her, men la gå, vi får prøve det likevel. Åste, hva skjer og hvorfor skjer det, og skal vi egentlig... Hva med denne dommen som da utspiller seg? Litt merkelig, kan man si. Og dommeren står der i midten. Og hvorfor tror dere at vi skal, Brecht vil at vi skal sympatisere med det? For det er en ganske sterk avslutning. Ja, det som skjer til sist, det siste vi ser, er jo en domscene hvor Grosje, som har tatt vare på Mikael, barnet, i to år, står på den ene siden, og Natella, som er barnets biologiske mor, men stakka til fordel for noen fine klær på et tidspunkt, på den andre siden, og begge to ønsker foreldreretten til barnet. Og dommeren Astak, vi vet, han er en veldig kompleks karakter, vi vet ikke helt hva han kommer til å lande på, selv om Brecht har jo lagt vår sympati et bestemt sted, selvfølgelig, før dette. Men det Astak sier er at begge kvinner skal gripe tak i barnet og trekke. Og den som klarer å rive barnet ut av krittsirkelen er barnets rette mor. Og det som skjer er jo at mens, hvis jeg får lov til å si det, ja da, Natella drar, så slipper Grosje, fordi hun vil heller at barnet skal leve hos en annen enn å skade det. Og på det grunnlaget så tilkjenner Astak henne foreldreretten. Fordi den som har omsorgen for barnets ve og vel er barnets rette mor. Nemlig da altså Grosje, så blod er ikke tjukkere enn vann i dette tilfellet. Ja, jeg vil vel kanskje si at det skjedde, det var vel to tautrekkinger da, var det ikke det? Jo da, det var to runder. To runder, hvor det, ja, og samme utfall var samme utfallet, altså at den biologiske moren endte med å få barnet i hånden, altså skulle ha endt med og egentlig fått avgjørelsen, og hun skulle tatt med seg barnet og gått videre, men det er da ikke det som skjer. Har dere noen perspektiver på det, Einar? Ja, altså, hvis vi skal fortsette det da, altså, dette, altså som sagt, det der er det motsatt av det vi ser hos Kong Salomo, ikke sant? Fordi der er det en litt annen fortelling, men det dreier seg om at han, den som skal, der er en mor som, det er to kvinner som har fått hvert sitt barn, og den ene kvinnen opplever at barnet dør, og så er det en del usikker, bytter om og tar det levende barnet, og så etterpå hvem sitt barn er dette her, og så, og der er jo da den, han skal, Kong Salomo, foreslått å dele de to på en halvdel hver, hvor da moren sier nei, for hun vil ikke skade barnet. Og der ser vi egentlig to, på en måte, skal vi være skikkelig spekulative, så ser vi to tradisjoner her, skal vi si jødisk da, men vi er oppe å si jødiske tradisjon, er det den bærende institusjonen i samfunnet, ikke sant? Mm-hmm. Er det familien,
Altså biologien, mor, barn, familien, eller er det staten? Ja, fordi altså staten representert for at det noen som bestemmer at det ikke bare at det dommeren som representerer på staten da, som bestemmer at den som gir best omsorg, det altså ikke blod som tykkest, men det liksom omsorg, den som gir best omsorg, eller er det den sterke staten som den drivende, ikke sant? Og så det jo i en del kristen tradisjon, så det mange som mener at troen da, og kristendommen frigjørende for at det finnes en makt sterkere enn staten. Ikke sant? Det finnes noe mer. Så sånn sett, nå vi ganske spekulative at det liksom to linjer, så spekulativt at Brecht helt åpenbart plasserer seg i den sterke staten. Og det klart at Brecht jo, han står jo ideologisk på en tradisjon som i hvert fall produserer, om ikke Marx i seg selv totalitær, så det klart at den totalitære ideologier kan finnes springe ut av marxismen. Det sånn som Hannah Arendt pekte på veldig godt, at det noe ved marxismen som åpner for det totalitære. Og det total makt, ikke sant? Det ikke bare en fyrste som herser med befolkningen sin. Det på mange måter når du styrer gjennom befolkningen din. Altså det når befolkningen står på skansen og krever mindre frihet. Altså de slåss aktivt for mindre frihet, altså. Og det ikke noe annet enn staten. Og Brecht plasserer seg jo der, og når man da kaller Brecht en humanist, så tenker jeg at det blir ganske gærent. Det noe ganske antihumanistisk ved den posisjonen der, og det gjort ufattelige forbrytelser med utgangspunkt i den tradisjonen der. Kanskje dratt det litt langt nå, men jeg tenker at man kan jo se, så han tar side helt klart der, altså. Han ikke i tvil. Brecht jo overhovedet ikke i tvil. Det ikke noe sånn skulle kanskje den biologiske moren fått det. Det ikke noe sånn muligens kanskje i det stykket der, altså. Ikke sant? Det ganske... Du mener at det bittelitt? Ja, han sier sånn, er du sikker på at ikke gutten ville få det bedre hvis han ble rik, da? Hadde ikke det vært bra? Ja. Og da bare liksom, nei, det ikke... Ja, det men det går fortsatt ikke på tilknytning biologisk. Mm. Det går i så fall på penger. Penger. Velstand. Velstand, ja. Ja. Bård, har du noen mening om det? Ja, nei, det blir sagt veldig mye fornuftig her. Hva med Einars spekulasjon? Ja, nei, det er Einars spekulasjon, jeg synes det høres rimelig ut, men jeg tenker at, jeg tror at det Brecht, så dette stykket jo en satire eller en komedie, i hvert fall sånn som jeg oppfatter det, og sånn som jeg har skjønt det jeg har lest om stykket også, at det med som en komedie. Han jo også en manipulator. Jeg tror at ganske mange som går og ser teaterstykket vil tenke det at, og det, for øvrig det et veldig, veldig engasjerende teaterstykke, det det virkelig. Og når jeg satt der også, så tenkte jeg at rettferdigheten skjer fyllest, hva heter det? Fyllest, ja. Ja, fordi at det liksom en snille som får barn, og hun vil ikke dra i barn og så videre. Men jeg oppfatter det som en manipulering av dette dommerpublikummet, at vi skal liksom sympatisere, men utfallet jo gitt at det henne som skal få det barnet og ikke den biologiske moren, fordi at det slik Astak opererer i alle andre saker, så på en måte forholdet gitt. Da. Og det minner meg litt grann om et annet stykke som jeg tror kanskje sier mer om Brecht enn noe annet, og det Massnamme, altså forholdsregelen, som rett og slett en hvor han mye mer brutal i sin ideologiske sin ideologi, og det går rett og slett ut på hvilke midler, hvor langt kan man strekke seg for å nå dette, den endelige rettferdigheten. Og det å kunne lyve, og kunne drepe, og kunne bryte alle normer, fordi at dette en sivilisatorisk kamp, kanskje han også mente det var en humanistisk kamp, og skape det klasseløse samfunnet. Så dette oppskrift på nihilisme i en sånn revolusjonær prosess. Og jeg tror at du kan, hvis du litt kreativ og kjenner litt Brecht kanskje bedre enn vi gjør, hva vet jeg, så tror jeg at det en linje mellom disse to teaterstykkene, og det Brecht ut på å lure oss litt til liksom å sympatisere for denne saken. Da. Nettopp fordi at det et stykke som appellerer til følelsene våre, da. Nå jo alle kulturuttrykk manipulasjon, da. Det jo det som hele konseptet. Det jo å vise oss en bilde av en skjev virkelighet, så vi skal
forstå noe bestemt, eller eventuelt noe som ikke er så bestemt, men som trekker oss i retninger som vi ikke var i før. Så jeg tenker at det jo legitimt å skrive manipulerende stykker, og så det opp til publikum å... Ja, bevares. Men igjen dette med å igjen synes jeg at det ofte er mangelvare når, og sånn gjelder ofte sterkt politisk kunst, at det er en sånn litt sånn uvilje til å balansere disse tingene da. Hva var det egentlig som var meningen med dette stykket? Det ligger på en siden kortene for ekstrem form for rasjonalisme, en sånn appell til logos, ikke sant? Mm. Mens virkemidlene er patos. Mm. Ja, det er jo litt interessant. Altså, det er nettopp ikke overbevisende argumenter på den måten, men altså man jobber liksom langs patoslinjen, hvis vi tar historisk retorikk, ikke sant? Mens til synatene skal det være det kjølige intellekt og rasjonaliteten, ikke sant, som gjør, og så må man bruke virkemidler, altså, jeg håper å si, hentet fra en annen verden, altså, hvor det hender noe til følelsene til folk. Og det er jo det som, på en måte, og du får også til en viss grad, hva vi sa, på den ene fascismen så har vi en estetisering av politikken, og på andre siden så får vi en politisering av estetikken, ikke sant? Og det er jo litt interessant hvorfor han ser seg nødvendig å spille på de virkemidlene der, da. Mm. Hvis man ikke ganske enkelt bare har et veldig godt poeng, som lar seg forklares veldig, veldig godt. Og dårlig teater, da. Bare gode poenger. Nei, men det er ikke så... men la oss heve blikket litt på hvordan kriger, og vi har vært inne på det i utgangspunktet, så er det gode og onde, men vi vet jo at skillelinjene ikke er fullt så enkle i realiteten, altså i kriger som utkjempes i dag. Men før vi forlater 2. verdenskrig og tidspunktet hvor Brecht skriver, så har jeg lest to andre bøker som gir oss veldig dramatiske historier, men hvor også det ikke alltid er 100% sikkert at den ene er veldig slem og den andre er veldig snill. Kanskje med unntak av noen veldig grusomme historier i Svetlana Aleksejevitsj sin bok om de siste vitnene, som er bare en lang rekke fortellinger av barn som hun gjengir. Og disse barna er fra 2 år til 12 år, sånn cirka under krigen. Og det er den ene grusomheten etter den andre, men det er også veldig mye om de sterke bånd mellom, altså blodsbånd. De leter hele tiden etter sine biologiske foreldre. De blir drept i fleng hele veien gjennom, men det er også mange mennesker som påtar seg omsorgsansvar for barna underveis. Den andre boken jeg tenker på er Primo Levis fiktive bok. Han har skrevet mange biografiske bøker, men en fiktiv bok om partisaner og situasjonen for jøder i Sovjetunionen under 2. verdenskrig, og hvordan de kommer seg gjennom og til slutt ender opp i Israel. Og der er det også mange situasjoner hvor det er grupperinger som hjelper hverandre, eller hvor det skjer ting underveis som ikke er så enkelt. Det er ikke bare for eksempel her da, nazistene som er mot russerne som kjemper, men det er også hvem som velger å hjelpe hvem underveis, og hvordan ting skjer i krigssituasjoner. Så når Brecht stiller dette sånn veldig enkelt for oss, at vi må ta disse valgene, så synes jeg det var interessant at du, Einar, kom inn på dette med valg. Fordi at når du tar valg, sa du at da faller man ned på en side, og det kan i ettertid bli bedømt godt eller dårlig. Der og da så gjør du en moralsk vurdering. Så hva, hvis vi setter oss litt inn i disse to krigsfortellingene, for disse to forfatterne, jeg forventer ikke at dere har lest bøkene, men de beskriver altså de tingene jeg sa nå. Så Einar, fortell litt mer om det som skjer under denne typen ekstreme forhold. Ja, mange måter kan du si at under ekstreme forhold, hvis det er ekstreme nok, så settes i prinsippet moralen ut av spill, nesten. Altså, ikke sant? Du settes i en situasjon hvor du ikke kan forventes, egentlig. Altså, la oss si du er i en konsentrasjonsleir, da. Altså, hold på å si, skal du la barna dine bli drept, eller skal du angi dine beste venner? Altså, det spørsmålet, da opphører moralen. Det er ikke rimelig å tenke seg at du kan ta et valg, altså at det gir mening å snakke om det lenger. Og man kan jo sette i så ekstreme situasjoner, at det er helt umulig å legge det skikkelig til grunn. Altså, du kan si at mye av etikken er en systematisk refleksjon over moral, men det forutsetter at ting er sånn noenlunde i orden,
Ja, altså hvis du står med pistol mot tinningen også, så det ikke det. Men det klart at mennesket tar valg i gitte situasjoner. Det har jo vært veldig mye psykologiforskning på at vet vi hvilke valg vi som personer ville tatt i ekstreme situasjoner? Altså der har det vært ganske mye forskning psykologisk, og svaret på det høyst sannsynlig altså at det vet vi ikke, for vi har aldri satt på prøven. Det for eksempel dine overbevisninger som slår ut? Det de som styrer valgene dine? Vi har ganske mye forskning som går på at nei, vi ganske flinke til å sette våre overbevisninger i klammer, altså nøytralisere våre overbevisninger i gitte situasjoner. Hva en veldig drivende kraft for beslutningene våre? Så konformitet en sterk drivende kraft for beslutningene våre, ikke sant? Flokkens påvirkning, rutiner en sterk drivende kraft. Men det gjør jo at det kan jo vise seg at mennesker, det kan jo være mennesker med veldig sånn sterk moralsk ryggrad som gjør virkelig det rette, og man undres over hvordan de kunne greie å gjøre det med tanke på hva de utsetter seg for. Og da tenker jeg ikke bare flokkens fordømmelse, men rett og slett liv og familie og alt sånt noe. Men jeg tror det vanskelig å generalisere på det. Det fordi de har en ekstremt sterk moralsk ryggrad? Det fordi de føler at alt håp ute? Det på pur F? Altså, vi vet egentlig ikke sikkert hva det for noe i så ekstreme situasjoner. Jeg tror vi skal være forsiktige og si at jo, hvis du har en veldig sånn sterk moralsk ryggrad, så kommer du til å gjøre det. Det tror jeg ikke noe på. Jeg tror en rad av tilfeldigheter. Og så det jo sånn at vi vil aldri sitte i en situasjon hvor vi liksom fra liksom en annen planets perspektiv liksom ser helt klart at dette var en god og ikke god handling. Vi, sånn, helt enkeltvis så kan vi si noe om det selvfølgelig, ikke sant? Klare uselviske handlinger som går på å redde liv, utføres av barmhjertighet og sånt, men det mye mer komplekst. Så det liksom der vi befinner oss. Så med en gang du begynner å ta valg og utføre handlinger, så utsetter du deg for å være litt skitten også. Og det det som problematisk med sånne ideologiske fremstillinger. Altså, og dermed da også med vest, ikke sant? På sokkel helt ren på en måte, og det han eller hun ikke. Og dermed så også da en indirekte kritikk av Brecht, hvor det litt lettere å se... Det en forfalskning, og jeg sier at det problemet, de får liksom antropologien gal. Sånn det ikke å være menneske. Mm. Så det blir en forfalskning. Altså. Du hadde en kommentar, Bård? For noen år siden, jeg husker ikke, jeg leste i en bok om reddende engler. Det et sånt begrep som brukt i forbindelse fra 2. verdenskrig og... Hvem det var som reddet jøder, da, altså risikerte livet. Og en sånn gjennomgangstone var det at det å ha en veldig sterk tro og ideologi, altså enten om du veldig... Altså det veldig mange kristne som reddet jøder og sånn, men gjennomgående var det også slik at de som virkelig var ideologiske og kanskje hadde utdannelse, var rasjonelle, de var mindre villige til å hjelpe enn de som på en måte bare fikk problemer på døra. Da. Så når man intervjuet en del reddende engler, så ville de ikke snakke om det. De ville være anonyme. De var i en situasjon hvor de skjønte at nå kommer det noen som trenger hjelp, og jeg tok et valg der og da, jeg aner ikke hvorfor. Så dette er å være veldig sterkt politisk, etisk overbevist, det ikke sikkert materialiserer seg i handling. Og et annet element er jo dette her i sånne krigssituasjoner, så det jo, var det ikke David Hume som snakket om fellow feeling? Mm. Det et sånt utgangspunkt i at vi gjør det rett, fordi at vi kjenner igjen lidelse i oss selv, eller altså vi på seg selv kjenner man andre, og derfor gjenkjenner man andres lidelse, og derfor vil man hjelpe andre. Men dette med fellow feeling, når en her snakker om flokken, så det dessverre sånn at denne evnen til å gjøre det rette, den blir satt ut av spill når det en annen gruppe. Så fellow feeling forbløffende ofte et rent tribalistisk flokkfenomen. Da. Mm. Men alt dette her jo veldig komplekst, og jeg synes på en måte dette som for så vidt Kant, men også filosofen Berlin, Isaiah Berlin, sa, står så ekstremt i motsetning til Brecht. Dette her med out of the crooked timber of humanity, nothing straight can ever be built. Det var liksom litt av filosofien til Berlin, som mente at mennesket nettopp komplekst og pluralistisk, da. Mens Brecht har alle de klare svarene.
Det vel kanskje også nettopp akkurat det som den store forskjellen mellom dette Brecht-stykket og de to bøkene jeg nevnte, fordi de fremstår som så veldig mye mer nyansert, men Åste? Ja, jeg tenker at vi trenger begge slags type litteratur, da. Absolutt. Jeg tenker vi trenger begge slags type perspektiver. Det jo ingen som sier sånn, vi kan ikke lese norske folkeventyr, for det så utrolig tydelig hva som rett og galt, og hvem som snill og slemme. Det er jo... Nei, kanskje ikke. Men det, altså, jeg tenker at hvis man ser på litteraturen og kunsten som, altså, man kan tenke på det som en fabel, for eksempel, du kan tenke på det som at du blir slått litt i huet med et balltre, og det kan være nyttig noen ganger å liksom få omkalibrert alle disse nyansene som vi går rundt og pynter oss med. Så jeg tenker at jeg synes også det liksom, jeg tenker at dette ikke et partiprogram, det ikke en kronikk. Det ikke noe som jeg tenker at dette speiler virkeligheten en til en, men jeg tenker at det noe som, som kan dytte i oss og dytte fram noen spørsmål som lett å glemme når vi i vår også ideologiske måte å snakke om dagens problem på kan bli opptatt av vår egen selvoppholdelse, og ikke så mye av litt større moralske fordringer som ligger rundt oss. Einar? Det greit, jeg tenker på det hensiktsmessige ved det hele, på en måte. Altså, man sier at det skal få oss til å tenke. Så kan man jo si at vi kan bli så forbanna på en forfatter at vi begynner å tenke. Vi irriterer oss grønn over han, for han produserer bare svar og stiller oss ikke spørsmål. Vi får ikke lov til å tenke, og det får oss til å begynne å tenke. Og noe av dette her ligger også litt hva politikk handler om. Altså, i hovedsak kan du si at det at mennesker driver med det av to grunner, enten fordi de vil bygge paradis på jord, eller forhindre at det blir et helvete av et mye mindre prosjekt, og likevel det siste prosjektet bedre på mange måter. Da. Det utopiske er litt problematisk. Så sånn sett, det er greit at Brecht gjør det. Men det jeg lurer på er egentlig om han er ute etter å få oss til å tenke. Og at det er et falsum på mange måter. Eller er det sånn at han har tenkt? Det trengs ikke at vi tenker. Vi skal egentlig bare overta perspektiven hans. Og så kan du jo si at det jo greit det også, for da kan vi bli enten være enig med han eller bli forbannet på han. Men strengt tatt da, og jeg har nevnt Arendt noen ganger, men hun har et begrep som er interessant der. Den største faren i verden er det hun kaller tankeløshet. Når faktisk folk slutter å tenke. Det betyr at de ikke, altså ikke slutter å tenke på dagligdagse ting, men slutter å stille spørsmål ved hvorfor de utfører de handlingene de utfører. Ikke sant? Og sånn sett så tenker jeg at jeg vil jo foretrekke kunst som ikke nører opp under tankeløshet, men som nører opp under tenkning. Det er det som er litt problemet mitt med, og andre også, men sånn som vi som sterkt ideologiske kunstnere. Mm. Så det, man kan jo bli mer sinte på det, og kanskje er det jeg håper å si, funker ikke prosjektet deres på en måte, ikke sant? Ganske enkelt da. Og sånn sett så viser det ofte at en del kunstnere som stiller spørsmål virker seg å vare litt lenger enn de som produserer svar. Allmenngyldigheten ligger ikke i svarene. Det historisk og kulturelt betinget. Spørsmålene tror jeg ganske allmenngyldige. Bård? Ja, nei, Jesus, jeg vet ikke om du mente, du sa at det er greit å sette opp Brecht på, var det du sa noe, ja, det ikke så viktig, men jeg synes ofte når vi får disse debattene så blir det litt sånn dikotomisk da, at hvis du faktisk kritiserer essensen, det du mener er essensen i stykket, historiserer det, setter forfatteren inn i sin tid, så blir det sett på som en form for urimelig kritikk da. Eller til og med kanskje sensur. Jeg husker selv når jeg diskuterte oppsetningen av Brecht for noen år siden, så endte det opp i Klassekampen som en påstand at jeg ville fjerne Brecht fra plakaten. Hvilket var bare rent oppspinn. Det er klart, altså, å sette opp Brecht, det er viktig litteratur. Det hører hjemme i teatret, men det hører også hjemme i teatret, sånn som vi gjør nå, og kontekstualisere det stykket. Mm. Jeg har en sånn litt morsom anekdote er at Kurt Weill, da, som samarbeidet med Brecht i mange, mange år og skrev alle disse fantastiske sangene, Mac the Knife og sånne ting, var det ikke det? Jo. Han brøt jo samarbeidet med Brecht. Og ifølge enken til Kurt Weill, så hadde han sagt at han var så lei av å tonesette Kommunistpartiets program, at han ikke orket lenger. Ja, men vi skal komme tilbake igjen til Brecht avslutningsvis, men det er et spørsmål her fra de som ser på. Flyktningssituasjonen, altså tilbake igjen til flyktninger, selv om vi altså har snakket litt om det allerede, men generelt så er flyktningssituasjoner alltid vanskelige. Og hvor mye og hvor mange skal eller kan
hjelpes? Det selvfølgelig et ganske vanskelig spørsmål til dere, men I lys av situasjonen mange steder I verden, og også I det området vi Brecht holder til I dette stykket, men også I nærliggende områder, så det jo flyktningssituasjoner, og de har ikke forsvunnet fra jordens overflate, og vil sannsynligvis ikke gjøre det. Men hvordan ser vi på det I dag? Har dere noen meninger om flyktningssituasjonen? Hvem skal hjelpes? Hva kan vi gjøre? Hvorfor oppstår de? Jeg tror det vanskelig å gi et generelt svar på det, ja. Hvorfor oppstår det? I hvert fall veldig vanskelig å si at det en essensiell utløsende faktor. Det litt å operere med sånne essensialiteter I historien vanskelig, ikke sant? Ja. Så det noe det første, hvorfor de oppstår. Veldig mange grunner til det. Mm. Eller hvorfor flykter mennesker? Folk flykter fordi de Og dette det med antropologien, ja. Jo, folk frykter på grunn av frihet vanligvis, altså på grunn av frihet og undertrykkelse. Mange former for undertrykkelse som betyr vanligvis tap av frihet. Det kan være sult og nød som en undertrykkelse, det en tap av frihet, ikke sant? Det kan være ikke rett til å delta og tro på den guden du vil, eller ingen eller endre underveis, det en tap av frihet, ikke sant? Ikke få delta I det politiske, tap av frihet. Så vanligvis det forskjellige former for tap av frihet som gjør at folk flykter. Derfor det også frykter fra kommunistiske land, for der ligger det en tap av frihet. Så kan si den ideologien her har jo produsert flyktninger I hopetall. Jeg tror I stor grad det derfor mennesker flykter, og de flykter I retning av et sted hvor de kan gjenta den friheten, ta tilbake den friheten, enten frihet fra sult og nød, frihet fra religiøs eller politisk undertrykkelse, eller andre form for frihet. Det tror jeg I all hovedsak, det veldig få mennesker I dag som flykter til Nordkorea. Det en grunn til det altså. Man kunne ha gjort det, men man gjør altså ikke det, og ikke sant, det åpenbare spørsmålet, hvorfor gjør man ikke det? Nei, det går en bestemt vei. Så derfor flykter de, tror jeg, I stor grad. Så det neste spørsmålet. Og da ligger det mange forskjellige valg som tas som ligger til grunn for det. Og så så spørsmålet, hjelpes her, og det uhyre komplekst. Ikke sant? Og så kan du si at, og så her kan vi også si at, jeg mener jo at individer og stater har litt forskjellig, holdt på å si, litt forskjellig ansvar på en eller annen måte. Jeg tror at det å vise barmhjertighet som individ I møte med en person som trenger hjelp, så tror jeg det ligger et klart krav om å hjelpe. Men når dette skal systematiseres opp på beslutninger tatt av stater, så ligger en god del andre hensyn der også, kapasiteter, altså veldig mye som ligger der. Så jeg tror ikke man skal blande sammen det at en person ser en annen person som lider og skal hjelpe, så mener jeg selvfølgelig at det et klart moralsk krav må vise barmhjertighet. Og det ikke alltid vi greier det, men det kan være en svakhet ved oss andre under. Men flyktningekrisen løses på et annet nivå. Det vil si at stater tar beslutninger, altså det skjer sånn. Da det en hel haug med forskjellige ting som kommer inn. Hvor mange kan vi motta? Hva slags kapasitet har vi? Hvem skal vi velge av de som trengende? Skal vi velge de som har fått mest tid I media, for eksempel? De som har kommet mest på skuddhold av våre følelser? Det følelsene våre som skal munne ut I statens beslutninger? I så fall så kan det gå til noen som lider mye verre som vi ikke hjelper. Det litt av problemstillingen. Så vi det altså en balansegang, eller vil si det en konflikt mellom det personlige, følelsesmessige, og som også selvfølgelig engasjerer oss når det kommer I mediene, for da får vi det inn på oss, ja. Og det rasjonelle statlige vurderingene som man gjør I forhold til hvem som skal kunne bevege seg, og hvem som skal kunne få lov å komme og forlate. Det vil alltid være en beslutning som tas hvor mange, hva kapasiteten, hva kan vi få til, ikke sant? Og der stater litt forskjellige, men det vil jo alltid være det som ligger til grunn for den statlige beslutningene, ikke sant? For mange sånt, hvordan, eller på et overstatlig nivå, men fortsatt så vil det være de samme vurderingene. Så vi skal på en måte ikke blande sammen det der med individets møte med en som lider, og det kravet som ligger der I å hjelpe, ikke sant? Men hva om du møter som individ 10.000 som lider, ikke sant? Da får du det på deg, da kan du si at de beslutningene som må tas ser antageligvis kynisk ut, men det veldig vanskelig å tenke seg at det være mulig å ta beslutninger på en annen måte. Men det kan jo også være kynisk hvis du tar en beslutning om å hjelpe, så klarer du ikke å hjelpe. Eller vil det være kynisk hvis du hjelper den som mest virker inn på følelsene dine, selv om den som trenger det mest ikke så flink til å virke inn på følelsene dine. Ja, det var for så vidt det. Jeg mente, Åsta, har du noen tanker om dette her? Nei, jeg tenker liksom sånn, den etiske fordringen jo selvfølgelig at alle mennesker skyldige, alle andre mennesker alt. Så det liksom, ja, alle bør hjelpe alle som på flukt. Det liksom helt åpenbart. Og så skal du opp til politikk, og det det ikke mitt bord. og jeg forstår at det jo enormt, det innebærer så mange internasjonale og nasjonale hensyn som gjør at det ikke
det ikke så veldig lett å snakke om moral og politikk helt samtidig hele tiden. Ja, så jeg tror jeg skal avstå fra å gi et konkret tall på hvor mange det bør være. Men jeg tenker jo også at vi må heller ikke slutte å tenke på altså moralske fordringer I politikken og si som det tilhører det personlige liv. Det tenker jeg at det tilhører også staten. Men, men ja, jeg ser at det andre faktorer. En ting som Grosje faktisk viser oss veldig godt jo at det å hjelpe, spesielt når ting veldig urettferdige og uforutsigbare, og det krig og konflikt, det et potensielt et kjempestort offer. Altså du risikerer egentlig alltid å hjelpe. Hun sier at hun jo at Mikael kom til henne som et pæretre for spurvene. Ikke sant? Det at hun offrer seg for han, det gjør at hun blir eller kan bli spist opp av Mikael, eller det som foregår rundt. Men det at alle skal alle skal bestandig ha et ansvar for å hjelpe andre sånn på generell basis vil jo da bli veldig vanskelig hvis man legger det til grunn, for det jo ikke det som skjer I praksis igjen, så I dag det jo det også for så vidt på et overordnet nivå, men I realiteten så som du inne på, nå skal vi ikke da jeg skjønner at ikke du vil uttale deg om politikk, for det vanskelig, men det at vi da skal si gå rundt og ha dårlig samvittighet da, for alle disse menneskene som vi både ser og ikke ser, for vi, selv om vi klar over at de vi ser, får vi sterkere følelser til ofte hvis det tragiske situasjoner, men så vet vi også samtidig at det fryktelig mange, kanskje bare vi ser en promille, og så det resten ser vi ikke, men vi vet jo at det eksisterer, så rent menneskelig det vel veldig, veldig vanskelig å ta alt det innover seg. Da vil vi leve som veldig ulykkelige mennesker alle sammen, tror jeg. Har du, Bård, noen tanker om det? Jeg tenker at dette her som blir sagt, dette her et veldig stort og vanskelig tema, og altså, litt kynisk sett så tror jeg det sånn at vi kan ikke hjelpe, altså som individer, altruisme eller effektiv altruisme, det det I praksis tror jeg nesten ingen som du kan være det hvis det kommer en og banker på døra di, men vi vil våre nærmeste vel. Vi vil ikke gi slipp på det vi har av sosial og materiell trygghet for at andre skal få det bedre. Og det kan man jo mene både det ene og det andre om, men in the bitter end så tror jeg det sånn det jeg tror at dette med å hjelpe I en politisk forstand, det skal jeg ikke gå inn på nå, men jeg tror at I Norge så har vi da fått en slags sånn lys- og mørkefortelling inn I flyktningedebatten, som egentlig ikke handler om noen ting. Det snakk om noen hundre flyktninger fra eller til, mens hele Afrika og Asia I brann, og det millioner, for ikke å si milliarder av mennesker som lever I fattigdom, og millioner som på flykt, og det kommer stadig flere. Dette store, komplekse politiske geopolitiske spørsmål, men jeg tror at det at vi har fått en sånn der idé om vi skal hjelpe, og så blir det politisert om totalt sånn helt marginale antall mennesker, det dreier seg mest om oss selv, og ikke om disse flyktingene. Det dreier seg om at vi vil være gode mennesker, og vi kan på en måte skyve dette foran oss, og vise at vi faktisk vil noe bedre enn de andre. Men i det store så har dette her ingen som helst betydning for hvordan verden og hva som årsakene til at det oppstår for eksempel flyktningkriser. Jeg tror det en slags moralsk avlat da, som ikke koster oss veldig mye I det hele tatt. Vi I ferd med å gå litt inn for landing, men jeg har den siste tema jeg kunne tenke meg å ta opp, det at krigen tilbake igjen til Brecht, det jo en for så vidt en mindre krig I det stykket som han beskriver, men kriger etter 2. verdenskrig har vært fram til i en periode som kanskje blir en parentes historisk, altså statlige kriger mellom stater. Og hvor det skjer masse forferdelige ting, men det likevel noen regler eller noen strukturer der som man kan forholde seg til. Dagens kriger ofte veldig gråsonepreget. Det ofte det vi kaller
hybridkriger. Noen steder så kriger egentlig statene, men de gjør det ikke direkte, de gjør det indirekte. Det kan være grupperinger innad i land som kriger, og mange steder så har de også en stor interesse av at krigene bare fortsetter og fortsetter, fordi man har fordel av det, rett og slett. Og i en sånn situasjon så vil menneskene som lever i den typen situasjoner i den typen land, eller i geografiske områder innad i land, ha en konstant utrygghet. Altså det vil være, selvfølgelig, som du var inne på, en årsak til flukt også. Det vet vi, men hva med da disse nye krigene når vi snakker om regler for krig, folkerett og hvordan vi skal håndtere både sivilbefolkning, men også de krigene, partene i disse nye krigene som vi har veldig vanskelig for å få oversikt over, som ikke er mellomstatlige lenger. Har dere noen tanker om det? Jeg tror en ting som er viktig, som alltid er et problem, er evnen til å begrepssette ting. Vi har jo holdt på både et regelverk for krig, kan du si, som gjelder, altså når den er legitim og ikke legitim. Og vi har noen definisjoner som gjør at vi skaper en form for trygghet gjennom i hvert fall greie å begrepssette det som foregår. Så vi kan skille mellom krig og terror, for eksempel, og litt sånt da. Og kriminalitet, kanskje, ja. Også? Og det er jo da vil alltid være en utfordring. Vi har jo informasjonskriger, for eksempel, pågående, altså som kan ha enorme store konsekvenser, kan ha en stor grad av politisk påvirkning. Kriger som har den funksjonen at det at vi kan helt tatt begynne å tenke at vi kan finne frem til sannhet, er veldig vanskelig. Og det er veldig problematisk å leve, altså ikke bare, altså nesten umulig, altså det er ikke sånn bare lag på lag med narrativer og alt det der. Så jeg tror nok det å utviklet begrepsapparat for det vi opplever, altså en av problemene, altså faren er den type hjelpeløshet, opplevelsen eller lært hjelpeløshet som oppstår når du ikke er i stand til å begrepssette det som foregår. Og det tror jeg er veldig farlig, ja, psykologisk farlig. Og det kan hende at vi er litt på vei inn der. Og hvordan vi rett og slett kanskje har også et internasjonalt regelverk for hva som kjennetegner sånne kriger. Ikke flytende grenser er det veldig, nå, ikke veldig, sant? Og det er klart at det tror jeg nok er en enorm utfordring, og så kan vi se hvilken interesse har de forskjellige kreftene av å egentlig begrepssette det der. Fordi, sannsynligvis mindre? Ja, altså det, altså, og nettopp fordi de har en funksjon, ikke bare en, men mange funksjoner, ikke sant? Kort, noen av dere andre? Du stiller veldig utfordrende spørsmål. Jeg tenker på Nagorno-Karabakh og folkerett og begrep. Så jeg tror mange som ikke... Altså, Nagorno-Karabakh er som veldig mange andre konflikter i, holdt på å si, i øst, i Kaukasus og så videre. De er vanskelig å forstå, men det er ikke så komplekst. Altså, det er en konflikt mellom aserbajdsjanere og armenere, mellom kristne og muslimer, og folkemordet på armenerne murrer veldig. Det er et helt, veldig, veldig viktig bakteppe for det armenske engasjementet, og hvordan da aserbajdsjanere og tyrkere nå, liksom, og de har jo veldig lange historiske røtter de også, og hvordan de på en måte er forent nå også i en sånn revival av hva skal vi si, konfliktlinjene som ga grobunn til dette folkemordet da. Samtidig som armenerne ikke har fått anerkjent internasjonalt, og det er hårreisende, de har ikke fått anerkjent at de var offre for et helt åpenbart folkemord, og dette har skjedd fordi på grunn av geopolitiske hensyn, det gjelder også i Norge og den norske regjeringen, man vil ikke anerkjenne dette fordi at det vil provosere Tyrkia, og ergo så har de klart å manipulere verdenssamfunnet til å så tvil om dette folkemordet, fordi at man er redd for å ta i det selv på NRK så forteller man om folkemordet som omdiskutert, om hvorvidt det var, hvilket er rett og slett historieforfalskning. Og dette viser da hvordan dette her
griper seg inn i hverandre, og ikke minst også i det å forstå hvordan en sånn konflikt kan oppstå, og som også har med Brecht å gjøre, fordi at det vi får høre om det dypeste analysen nærmest jeg har hørt om Nagorno-Karabakh, er det at Stalin tegnet et kart, og så ble det en unaturlig for så vidt avgrensning av etniske minoriteter, og derfor har dette blusset opp igjen. Men det er ikke en rik nok forklaring. Dette handler om historie og identitet og kultur som strekker seg langt tilbake, og som da blir offre for geopolitiske begrepsforvirringer da. Da får jeg si at vi ender denne diskusjonen med et veldig komplekst og hva skal jeg si, realitetsmessig forståelse av krig og av det som skjer i krig, mens Brechts stykke ikke gjør det. Han har svarene til oss. Et ja- og nei-spørsmål helt på tampen, så er kun lov å svare ja eller nei. Er dette regnet som Brechts mesterverk, Åste? Ja. Bård? Nei. Nei? Vet ikke. Så greit, da fikk vi tre forskjellige svar. Tusen takk til dere tre for at dere deltok i dag på dette frokostmøtet her på Nationaltheatret og snakket om mange ting, inkludert selvfølgelig utgangspunktet Brechts stykke Kvitringen. Så da vil jeg bare si tusen takk for i dag, og takk til alle dere som fulgte med på stream på Nationaltheatrets side og på Civitas hjemmeside.